Steffen Søberg, du ble ikke banens beste ute på banen, men du fikk pucken i garderoben etter kampen av gutta selv. Ja, jeg gjorde det. Det er alltid hyggelig det, og så det var gøy. Det er veldig fortjent når du holder nullen i en såpass viktig kamp. Ja, så nå var det ikke så alt for mye å gjøre i dag, men det er alltid deilig å holde nullen, og da ble det sånn. Men kampbildet i dag var ganske likt som på fredag i Asker, men i dag så var det dere som stakk av med seieren. Ja, vi gjorde det litt bedre bak der, og ikke slipper til alt for mye store sjanser. Og så skårer vi tre mål fremover, da, og da vinner vi sluttspillmatcher. Og utligner igjen til i kamper, og hva tar dere med dere fra kampen i dag mot Asker igjen på tirsdag? Nei, det er jo at vi skårer tre mål, da. Det er veldig vanskelig å lage og spille mot, for de er veldig flinke til å holde oss på utsida, og sliter med å komme inn der, så blir det mye skudd utenifra, men vi klarer å skåre tre uansett i dag, og det må vi ta med oss. Og på tirsdag skal du holde nullen nok en gang? Ja, vi får se. Ja, det hadde ikke vært feil.